For en trønder så... Ja, det finnes ikke ord til å kunne beskrive den følelsen man har nå. Og det her er jo en drøm som går i oppfyllelse. Å få ta på seg den svarte og hvite drakta. Det er absolutt ikke noe jeg tar for gitt. Og Berger, og så er det Sæterdal inn med fall! Og der sitter utligningen! Alene nå. Ja, Heiden gir rett i Sæter, og så dunker han inn! 3-2! Du trer seg løs på venstre i stedet, inn sentralt, Sæter med fin vending, og så kommer skuddet i mål! Og Rådheim har snutt kampen! Dette innlegget sitter, noe det ikke gjør, altså han får til i, fordi det er en klasseavslutning!